I pausen så satt jeg og redigerte den flotte, flotte hjemmesiden vår, som i alle fall har samme design som resten av høyskolen. Og den har jo en enkel meny, og nå ser vi at det har kommet et nytt punkt som heter ressurser. Foreløpig så er den lista ganske kort, men det er på en måte et tillegg til pensum. Og der inne er det to ting. Det er mine bokmerker som er tagget med IB102, så de skal vi se på om et øyeblikk. Og så bare for å gjøre det klinkende klart, så har jeg satt en lenke til den offisielle PHP-dokumentasjonen. Det er der alle funksjonene er dokumentert, og det er der du kommer hvis du skriver php.net, og så navnet på en funksjon. Altså bare et eller annet funksjonsnavn. String replace. Så vil den automatisk videresende deg til den serveren som er nærmest deg, og samtidig ta deg rett inn i manualen. Men du kan altså gå på rett inn på første siden på manualen nå, og faktisk lese deg litt opp om PHP. Kanskje det er litt overkill for det kurset her, men i hvert fall det meste står dokumentert der. Hvis det er noe man blir litt sånn usikker på, så kan man slå opp. Men uansett, det var mine bokmerker tagget med IB102. Unnskyld. Nederst der så er det den lenka til den web developer extension av Chris. Jeg var nettopp inne og sjekket, og den har han faktisk da koda for Chrome også, så det er helt supert. Ja, så det er veldig greit. Han er en dyktig fyr, og det er selvfølgelig åpen programvare og bla bla bla. Ingenting som trengs å kjøpe, så han, og det er trygt, selv om du installerer det fra hans hjemmeside. Så der slipper dere å bytte til Firefox allikevel. Chrome har jo mye godt for seg, så det, bare sjekk den ut. Jeg kommer nok etter hvert til å tagge en del andre ressurser, så den der lenkesamlingen der på Digo, som altså er en litt hakket bedre variant av Delicious, den kommer til å bli større, men jeg trenger ikke følge med på den, det er ikke noe sånn. Innimellom kan dere sjekke om det har kommet noe nytt og spennende. Ja, vi skal gjøre noen eksempler. Vi kan ikke ta bare de eksemplene som er i boka, så nå har vi jo lurt bort noen, så nå kan vi ta andre eksempler. Det vi gjorde sist, det var å se på hvordan vi testet om noe er gyldig. Det er i hvert fall en måte å teste effektivt på. Men nå skal vi gå vekk fra det. Og vi kan teste den her ternære operatoren. Ikke sant? I sted så var det bare prat, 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 prat. Nå må vi begynne å vise litt. Den her er ikke del av kapitlet, men den står der bare som en linje. Jeg kan stoppe ett sekund og bare vise dere noe av poenget med perspektiver i Eclipse. Nå ser dere oppe her. Der oppe. At PHP-perspektivet er valgt. Det betyr at alle menyer og sånt er tilpasset PHP. Så når jeg går på mappa testing og skal lage en ny fil, så vet den at det er PHP jeg jobber med, og den foreslår PHP-fil. Hvis jeg bytter til webperspektiv, og bare tar en mappe og prøver å opprette en ny etter annet, ser dere at nå er PHP borte, fordi at nå er det ikke lenger et PHP-perspektiv. Og grunnen til at jeg gidder å vise det, er bare at av og til så kan man begynne å lure på hvor pokker har alle de her PHP-valgene forsvunnet. Og da betyr det bare at det er i feil perspektiv. Hvis jeg nå bytter tilbake til PHP-perspektiv, så vil new vise PHP-file som første. Og for dere som ikke bruker Eclipse, så slipper dere å bry dere om sånne ting. Ternary heter det på engelsk, så la oss kalle filen for det. Så har vi en variabel. Ja, hva skal den være da? Et eller annet må den jo være.
Weekend. Så akkurat nå så har jeg en variabel weekend som er sann. Og det jeg skal... Poenget er at den kan komme fra et eller annet sted. Nå har jeg bare hardkodene igjen til å være sann, og så kan jeg... Hvis... Weekend. Og siden det er en boolsk variabel, så trenger jeg ikke teste om den er likt true. Altså, det er noen som skriver sånn kode som det her. Altså, de sjekker om en boolsk variabel er likt true. Det er bortkastet testing. Det gir ingen mening. Det der er en boolsk variabel, enten så er den sann eller usann. Du driver ikke og tester den. Så hvis det er weekend, så skal jeg ha en eller annen tekst som sier herlig. Og hvis det ikke er weekend, ja, hva er livet da? Det er målet her. Kjipt. Og så til slutt så sier vi ekko. Livet er poenget med den her, det er bare at på et eller annet sted så har en eller annen bruker satt om det er helg eller ikke helg. Nå er det hardkoda i skriptet. Og hvis det er helg, så er det herlig. Og hvis det er ikke helg, så er det kjipt. Og vi kan kjøre det der. Og siden weekend var like true, så fikk vi livet her herlig. Og vi kan gå tilbake selvfølgelig og si false her og få det motsatte. At livet er kjipt. Og det her er helt grei kode. Men siden vi bare skal sjekke sann, usann og tilordne sånn som det der, så her roper det etter å bruke den ternære variabelen. Og grunnen er at det eneste kroppen av testen gjør er å tilordne en variabel. Så i de tilfellene hvor det bare er tilordning av en variabel, så kan du spare mye ved å gjøre det som jeg skal gjøre nå. Da sier du bare tekst er lik, og så sier du weekend, spørsmålstegn. Så hvis det er weekend, så er det altså herlig, og hvis ikke, så er det kjipt. Så skal vi kommentere bort den biten her oppe. Bare sjekke at det virker. Livet er kjipt. Stemmer det. For det var jo ikke helg. Der ser dere at vi med den ternære operatoren så gjør vi tilordninga på en linje. Og vi har først en test her. Den kan du gjerne ta og sette i parentes, fordi at du trenger ikke være en boolsk variabel. Så kommer spørsmålstegnet, og det som kommer etter, det er hvis betingelsen er sann. Og så kommer kolonet, og det som kommer etter der, det er hvis det ikke er sant. Og sånn fungerer den ternære operatoren. Og grunnen til at vi pleier å identifisere den med kolon, og det er spørsmålstegn og kolon, er jo for at det er de to operatorene vi bruker. Så for å gjøre det eksempelet litt mindre teit, så kunne man sagt at her oppe, day er lik Saturday. Så kunne du heller ha testet day equal Saturday. Da er det herlig. Nå er jeg klar over at helg består av to dager, men nå er jeg litt lazy, så jeg tester bare på den ene av dagene, men dere skjønner poenget. Så nå, hvis det er en lørdag nå, så er det vel herlig.
Og hvis vi går tilbake og endrer det til en annen dag, Monday, så er det ikke fullt så herlig. Så hva sparer vi? Jo, vi sparer 4 linjer med kode. Det er en smaksak om du bruker linje 4-8 der, eller om du bruker bare linje 11. Men dere ser altså at den ternære operatoren, den har først en betingelse som du sjekker. Og hvis den betingelsen er noe annet enn en boolsk variabel, så må du sette parenteser rundt den. Som blir sjekket, og hvis den er sann, så gjør du det første rett etter spørsmålstegnet. Hvis den er usann, så gjør du det neste som er rett etter kolonet. Og det her er faktisk veldig hendig når du etter hvert skal begynne å behandle input fra brukere. Ja. Så det var den ternære operatoren. Spørsmål. Skjønner du? Synes det er genialt? Kanskje. Nå har du i hvert fall sett det. Det er en del programmerere som liker å bruke det mye. En siste advarsel. Det er ikke lurt å nøste de her. Det går an at du putter en i stedet for kjipt, så kunne du putte et nytt ternært uttrykk. Men det blir så himla komplisert å lese. Så må du være så himla nøye med parentesene. Så det anbefaler jeg ikke. Men denne type eksempel er klassisk, og det er helt supert. Vi skal se på det eksempelet her. Det er rett fra læreboka. Vi kunne ha skrevet et eksempel i full fart på egen hånd, men nå sparer vi alle litt tid med å bruke det. Dette er en forløkke. Ja, det er jo egentlig første gang dere ser en forløkke. Jeg har jo bare sagt med ord hvordan den brukes. Så på linje 3 der så ser dere hvordan man bruker den i POP. Den første biten av blokka initierer løpevariabelen, så du setter i til er lik 1. Og så kommer betingelsen, som er den andre biten av oppsettet. I er mindre eller lik 10. Og hver gang du kjører løpet, så skal du gjøre noe med i. Du skal øke med 1. Ikke sant? Du trenger ikke øke bare med 1. Du kunne ha økt med 2. Men det standard når du har en løkke er selvfølgelig at du øker med 1, men poenget er bare at det er fleksibilitet der. Og så etter den forløkka så kommer kroppen. Og i det tilfellet her så er det linje 4 som er kroppen, og kun linje 4. Fordi at det er ikke noen parenteser. Så hvis vi kjører det her, det kan vi godt gjøre, så ser dere at vi får noe rart. At den skriver bare tallet er 1. Men du får ikke med den gangingen før du har kommet helt på slutten, hvor du sier 11. Og det er, hva skal jeg si? Grunnen er bare at du har ikke markert at kroppen går helt ned til ditt. Unnskyld. Der. Sånn. Så ikke slur med de parentesene. Det er egentlig bare det vi sier. Bruk parenteser uansett, for at du vet aldri om kroppen din kommer til å være ei linje eller 100 linjer. Så ikke tull med de. Hvis du husker bare å sette det inn, så får du jo det resultatet du forventer, at 1 ganger med 2 er 2, og så, ja, dere skjønner. Det er faktisk fort gjort. Særlig hvis dere arver kode fra noen andre som har vært litt sånn slurvete. For det samme, hvis du gjør en if-test, så kan du også utelate løkkene hvis det er bare én ting som gjøres i kroppen, hvis det bare er én kodelinje. Skal vi ta det eksempelet her, bare for å vise. Skal vi kommentere ut den? Det der er gyldig if-syntaks. Hver blokk, eller hver kropp, består bare av en linje, så du kan droppe parentesene. Men det ender med katastrofe i det øyeblikket du legger til en eneste linje her. Hvis vi kjører det her nå, så går det fortsatt like
fint, bortsett fra at jeg har en udefinert variabel. Så vi må endre den der. Til den testen der. Sånn går det når man styrer med kode. Ja, livet er kjipt. For det var vel en mandag og ikke en lørdag det her. Ja, jeg har illustrert det nok, og den if-syntaksen har vi heller ikke sagt noe om, men den ser sånn ut. Og hvis vi nå skal utvide det eksempelet her med å illustrere else if, det kan vi jo godt gjøre. Så kan vi jo ta med sjekken på søndag også, da. Og det er jo fortsatt livet herlig. Hvorfor? Der, ja. Og så til slutt den elsen som blir gjort hvis ingen av de to oppe der har vært sant. Skal vi endre til søndag også, så faktisk virker det. Så sånn bruker du else if. Og mange gjør sånn som det her, og det funker like bra. Det blir logisk fortsatt riktig. Men nøkkelordet er else if med den sammen. Men poenget er at når du gjør det sånn, så får du bare en ny if-løkke som starter der, og effekten er akkurat det samme hvis dere setter dere ned og tenker over det. Poenget med å gjøre en sånn type konstruksjon, det som er viktig, er at du sikrer at det er bare én av kroppene som blir kjørt. Enten den første på linje 5, den andre på linje 7, eller den tredje på linje 9. Så hvis du har et til, hvis koden din er sånn at du vet at det er bare én av de som skal gjøres, så er det der måten å gjøre det på, eller eventuelt med en switch. Andre ganger så er det du ønsker å faktisk teste sånn. At du først kjører en if-test, som gjør et eller annet, og så kjører du en ny igjen, for at du vil teste på flere ting. Så bare se forskjellen der på, altså funksjonen, grunnen til at vi har else if, er for å kunne slå ihop. Så vi er garantert at bare en av betingelsene, eller en av kroppene blir kjørt. Det er selvfølgelig ingen som ville skrevet kode sånn som det her. For vi ville selvfølgelig redusert det oppe her også. Eller kanskje. Så dere må ikke se på de her eksemplene. Og sånn kunne vi gjort det. Og den der betingelsen som er på linje 4 der, den kunne du bytte ned i linje 9 der, i den ternære operatoren. Du kan ha mange sammensatte tester der nede hvis du skulle ønske det. Det er en ting som jeg, dere har hørt meg si mange ganger at jeg liker å skrive enkel kode. Hvis dere ser på linje 4 der, så virker det der fordi at sammenligningsoperatoren har høyere prioritet, altså de to likhetstegnene har høyere prioritet enn eller. Men jeg er ikke så veldig glad i å huske sånne ting, så jeg spanderer masse parenteser. Fordelen med det er at du sikrer at det ikke er feil. Og det der er det da noen purister som sier at ja, men det der gjør at P og P går litt saktere, for det må faktisk tolke parentesene. Men dere gjør utrolig mye mindre feil. Så mitt råd til dere, samme hvordan språk dere bruker, men spesielt til P og P, er faktisk spandere ekstra sett med parenteser. Så to streker i midten er det over da? Ja, det gjør det. Det hadde vi vel i forrige kapittel, men det er veldig kjekt at du spør. Ja. Neida. Men ta og spør om sånne ting, ok? For at hvis ikke vi spør, så er det, kaster vi bort tida vår, for at vi har alle sammen noen spørsmål. Men det var if, og så har vi sett forløkke, vi har mast om at vi skal ha klammer. Vi kan jo se på du var, det eksempelet er fra læreboka, noen som har
Det læreboka spør om, det er om hva skriver den her ut? Jo, den starter selvfølgelig med 10. Tallet er 10, og så blir 10 mindre og mindre. Eller tallet blir mindre og mindre. Hva er den siste linja som skrives ut? Eller med andre ord, skrives det ut for tallet er lik 0? Nei. Da har vi en nei. Har vi noen andre som er enige med han? Og det er jo sånne tilfeller så kan man sette seg ned og klø seg i huet. Eller så kan man bare teste, og så kan man forklare etterpå. Jeg tror du tar feil, men vi tester, og så finner vi det ut. Bang! Der fikk vi en null gitt. Så det eksempelet her er morsomt av to grunner. Det ene er at det er faktisk veldig vanskelig å se at den skriver ut null. Og det andre er den her tilordningssaken som foregår i vareløkka der. Så for det første da, Duval hadde den egenskapen at kroppen kjøres uansett alltid en gang. Så bare for moros skyld, hvis vi setter tallet til 0, så ser dere at while-betingelsen er at tallet skal være større enn 0. Så hadde du puttet while først, så hadde den ikke blitt kjørt. Men siden du sier du while, så får du ut en linje. Det er bruken av du while. At du er garantert at du får en gang kjøring, uansett om betingelsen er sann eller ei. Så bare for å gjøre det, hvis vi har byttet om, jeg gidder ikke skrive det, men hvis du bytter om og tar en vanlig while, så får du ikke ut noe, for da gjøres testen først. Så det var den ene tingen. Vi er overbevist om at denne kjøres en gang, og så var det å prøve å finne ut hvorfor får vi med nullen. Så vi kan sette den til 10 igjen. Og grunnen er rett og slett at når vi gjør den tilordningen til tall i linje 6, så ser du at de to minustegnene står etter tall. Og det betyr at de kommer til å gjøres etter at vi har gjort testen. Hvis du putter de to tallene foran, så gjør du den endringen på tall før du gjør testen. Det går det jo an å teste. Og det var det du forventet. Hva synes jeg om sånn type kode? Nei, det liker jeg ikke. Det er så kryptisk at du må huske hva betyr det i praksis? Hva skjer i praksis når du har minusene foran eller bak? Så jeg er ikke noe glad i det der. Så for å unngå den der type tull, så kan du putte det inn i der. Hvis det er det du ønsker. Ok? Bare pass på at du... Det er ikke helt sikkert at det der gir det samme resultatet. Men det er måten å synliggjøre det på, uten å gjøre begge deler. Så jeg vet at dere vil se masse kode der ute hvor det er gjort tilordninger inne i testen eller betingelsen, men det gjør det vanskelig å lese. Så prøv å unngå det. Men i alle fall forklaringen var at minus minus, den endrer variabelen etter at testen er gjort. Så du først trekker du om tallet er større enn 0, og når du er ferdig med det, så tar du og trekker fra 1 fra tall. Og er det lett å lese? Nei. Skjønte dere det? Nei, jeg vet ikke. Det er bare sånn, det er rett og slett sånn det er. Hvis det står etter, så gjøres testen først. Hvis det står før, altså hvis det står minus minus tall, så gjør du det før du gjør testen. Og ja, enten så unngår dere å bruke den type konstruksjoner, eller så lager dere litt enkel kode hvor dere tester at det funker. Jeg lurer på om vi skal bare ta og vise den... Husker dere den her? Det er akkurat det samme. Det viste jeg på forrige forelesning, tror jeg. Hvor du driver og skal skrive ut A, hvor du gjør tilordning i print statementen. Og hvor på linje 8, der endrer du A før du skriver ut, mens på
Ja. Den andre varianten, den har jeg ikke med. Men poenget er at der gjør du det før du skriver ut. Så A blir inkrementert, og så skriver du det ut. Og det samme er det med testen nå, i sted. Så det er en... Jeg har, for å si det sånn, hvis jeg hadde hatt en, skrevet læreboka selv, så hadde jeg ikke brukt mye tid på det her. Men når det først står i læreboka, hadde jeg valgt å henge seg opp i det, så får jeg bare nevne det for dere. Skriv enkelt kode, så slipper dere det her. Det her er ikke løsningen for oppleggen, by the way. Selv om du kan minne om det andre. Det her er gangetabellen. Det er bare et eksempel på nøsting av tabellen av forløkker. Hvor du har en ytre forløkke som går fra 1 til 9, og så en indre som går fra 1 til 9. Og det er gangetabellen fra 1 til 9. Så hvis vi kjører den, så ser det sånn ut. Ja. Har man lov å gjøre det sånn på oppleggen? Ja, hvis du tror du kommer i mål, så. Ja. Ja, ja. Ja, selvfølgelig. Jeg sa bare at jeg hadde noen absolutte krav om at det skulle være gyldig HTML, at du skulle lage en tabell. Men jeg sa ikke hvilke kontrollstrukturer du skal bruke, eller noe som helst. Så det er tut og kjør. Og fordi sånn, den løsningen jeg har lagd, den vet jeg at kan gjøres på en annen måte. Men i mitt hode så var det mitt forslag enklest. Og jeg har garantert at dere kommer til å komme med andre forslag som er helt fine. Men jeg ville bare si at det er ikke så enkelt som å bare hive ihop to forløkker og så er dere ferdig. Men det merker dere etter hvert. Ja. Dere har programmert før, men det som er poenget her er selvfølgelig at den ytre forløkken må ha en variabel som er, altså en løpevariabel som er annerledes, som har et annet navn enn den indre. Hvis ikke så blir det konflikt. Så her heter den ytre og indre. Og det... Ja. Bare holde tunga og bein til munnen. Det er av og til fort gjort å gjøre feil her. Fordi at du senere inni den... Her er det en veldig enkel kropp. Ikke sant? Den tar bare og ganger to tall sammen. Hvis du har en litt mer komplisert kropp der, så er det fort gjort å bruke løpevariablene dine i kroppen og skrive over dem. Det har jeg gjort noen ganger, og da går det ikke så bra. Og siden P og P er sånn at du ikke trenger å deklarere noe som helst, så er det fritt frem til å gjøre sånne type feil. Det her er fort gjort å gjøre. Dette er jo en enkel while-løkke hvor du skal løpe gjennom så lenge telleren er mindre enn 10. Og så skal du skrive ut 10, eller tallet da. Og dere ser at den der kommer aldri til å avslutte fordi at teller blir ikke endret i løkka. Du mangler linjer som inkrementerer telleren. Nå er det heldigvis sånn at dere kan ikke krasje en webserver på den måten her. Så når jeg tar og kjører den der, så ser du at den jobber ganske hardt. Men det er to ting du kan gjøre. Du kan avbryte nettleseren. Og lukke vinduet for eksempel. Og det andre er at webserveren har en timeout. Den er typisk på... 2 minutter, altså 120 sekunder, du kan velge å skru den litt opp, men det er da max execution time som du setter for POP. Så selv om det er veldig dumt å lage en uendelig løkke, så betyr det ikke at du får serveren til å krasje for evig og alltid. Men det er jo fint å unngå det da. Så det vi mangler her, det var selvfølgelig teller pluss pluss. Da gikk det litt bedre. Ja.
Har dere sett på den her som man er så fornøyd med i læreboka? En øl... Er det en øldrikkesang? Nei, det er ikke en øldrikkesang, men det kunne vært en øldrikkesang. Det er en typen sang, ikke sant, hvor du synger først en linje, og så i neste vers så gjentar du alt fra forrige vers. Så første vers er en linje, andre vers er to linjer, tredje vers er tre linjer. Og fjerde vers er de tre forrige linjene pluss en ny linje. Så hvordan skal du kode det? Det første du må ha er selvfølgelig alle linjene. Så denne sangen har 12 linjer nedover. Og det du vet er at første vers, den skal bare spille ut den ene linja. Andre vers skal spille den linja, og så, eller den linja, og så den linja. Og så helt til du kommer til 12. vers, så skal alt sammen skrives ut. Og det her kunne man ha gjort med en if-løkke, ikke sant? If, du er på 12. vers, echo, linje 1, 2, 3, 4, 5. Altså at man hadde gjort om de her linjene her til variabler, og så sa man echo. Det som da er fint med case, det er at den, så lenge du ikke bruker break, for det er det som er poenget her, at det mangler break, så vil du falle igjennom. Altså når du treffer en linje som matcher, så vil du gå på den linja, så vil du bare ta resten nedover her. Så derfor når den ytre løkka her nå begynner med teller er like 1, så første gang du kommer til switch, så vil den lete etter 1. Går den nedover hvert enkelt case. Så det er sånn switch fungerer. Den tar den variabelen du løper over, teller, og sjekker på de tilfellene nedover om du finner den. Så teller er like 1, så leter den nedover bla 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 bla. Og finner den helt på slutten, og skriver ut den ene linja der. Og så går du opp igjen på forløkka di, for til teller har da blitt økt til 2, så blir det det samme. Han leter nedover her nå, og kommer til den linje 26 der, og skriver ut den linja, men fordi at det ikke er noe break der, så vil resten også bli kjørt. Så det vil skrive ekkoen på neste linje. Så hvis vi kjører det her, så ser det omtrent sånn ut. Og dere ser at den blir lengre og lengre, og siste vers og alle sammen med. Og jo, det her er en litt snedig måte å bruke switch på, og det er ikke helt uvanlig. Den vanlige måten å bruke switch på, det er jo det her. Det er standardbruk. Og det er sånn dere ser det. Her er... Har man brukt datafunksjonen til å hente ut navnet på datoen, altså dagens navn, ukenavn, ukedagnavn, på engelsk, og så vil du bare få tak i hva det heter på norsk, og da er det bare å løpe over den engelske variabelen, og så sjekker du om det er Monday, altså om tekststrengen er Monday, og i så fall så setter du norsk dag til mandag, og så må du ha med break, for da er du ferdig. Det er den vanlige måten å bruke det på. Så når du sier break der, så går du ut av kontrollstrukturen. Akkurat sånn som du gjør med forløkket. Og det eksempelet her er jo helt greit. Vi får vel mandag da i dag når vi kjører det her. Det er mandag. Så ja, det er mandag. Når dere tester den der koden i morgen, så får dere tirsdag. Det som skal sies, det er at eksempelet er tåpelig, fordi at denne typen oversetting, det kan du få automatisk. Men ikke alltid. For eksempel hvis du velger hosting borte i USA, så har ikke de aktivert norsk språk. Så serveren som PHP kjører på, den kjenner ikke til norsk språk, og da kan ikke den automatiske oversettingen komme. Men typisk på domener og på norske leverandører, så kan dere si fra at lokale, altså språket dere skal bruke, er norsk. Og da vil faktisk den der date-funksjonen gi norsk output automatisk. Så det her er bare et eksempel på hvordan du bruker switch. Det er ikke et eksempel på hvordan man oversetter. Goody good. Ja, jeg gidder ikke ta klokka, den kan dere se på selv. Det er noe som ikke fungerer der. Ja, det er ikke så mye.
Så det virker sånn omtrent. Jeg vet ikke hvorfor den logoen ikke... Det er fordi at han som har skrevet det her, han bruker Mac. Derfor. Ah, ja. Ja. Sånn er det litt. Jeg ser det et par steder han har med noen Mac-spesifikke filer og sånn. Den her vil jeg bare si at du ville... Det jeg vil gjøre er å fikse den koden her. Det var bare det. Eksempelet er noe greit nok. Hvis dagen i dag er søndag, så skal du endre til blå. Men det her går ikke an. For altså, det her er så dårlig kode. For på linje 5 der så ser du at der avslutter han en strong, men han mangler sluttklamma, og så kommer det noen style-greier. Og så kommer det, på linje 9 så kommer den avslutningen, og så kommer det... Det er nesten umulig å lese hva HTML-koden er. Det her skal jeg skrive om, bare for å vise hvordan man burde gjort det her. Så HTML. Ja, ta med den der biten da. Det kan vi gjøre. Bare ta bort den der. Sånn. Skal vi gjøre sånn nå? Ta med oss den biten. Ok, hva er poenget med linje 5? Jo, det er å vise megatydelig hva som er forventet output. Nå skal jeg bruke printf for å fikse det her. Dere kunne brukt string replace, som dere ikke har lært om, for å få gjort det litt mer forståelig, men nå ser dere at jeg bruker %s to steder. Den som er inne i strong, det er det som skal gi meg denne fargen. Det som er på linje 7 skal inn der. Og det som er imellom de strong-taggene, det er dagen i dag. Poenget var at nå er det himla lett å se at det jeg skal skrive ut her, det er en titel. Hvor det er et eller annet som er i strong, og så er det et eller annet at det er brukt til linje her. Hvis du har lyst til å gjøre det litt enklere, så kan vi gjøre sånn. Fordi at HTML tillater at stylen skal være tom. Så da vet du allerede at den første strengen er litt noe som har med style å gjøre, og det andre er hva som skal være i strong. Ok. Så hvis det er søndag, da sier vi at style er lik. Og da sier vi altså rett og slett hva stilen skal være. Jo, den skal være blå, og cursoren, altså pekeren, skal bli en hånd. Det er hjelp, spørsmålstegn sikkert da, når den kommer over. Og den siste linja. Blir printf. For å bruke formatering, da skal vi printe ut HTML, hvor vi putter inn style og dagen i dag. Og dere kan selvfølgelig være uenige, men jeg synes den koden her er himla mye bedre, på grunn av at linje 5 forteller hva du faktisk skal skrive ut. Og så er det da å være såpass komfortabel med printf, at man skjønner at det den gjør er at den tar som første variabel, den tekststrengen som man skal skrive ut, og alle påfølgende variabler, de vil bli dyttet inn som en erstatning for prosenttegn s. Så style-variabelen havner på den første prosenttegn s, og dagen i dag havner på den andre. Jeg skal forklare hvorfor den feilmeldingen kommer der, men i dag er mandag, og det stemmer jo, det er mandag. Og den kommer ikke i blå, fordi at det ikke er søndag. Vi kan se på kildekoden. Hvis vi ser borte fra den notisen der, så ser vi at den er veldig fin. Det er H1, og så er den strong med en empty style, og det er helt i orden. Det er ikke noe feil. Og så avslutter den, ryddig og fin. Og den der linje 3,
Den ser du at det er helt identisk med min linje 5 der, ikke sant? Så poenget er at i koden din så har du noe som viser nøyaktig hvordan du skal få det ut. Så for å få den her blåfargen så får vi teste om i dag en Monday da. Vi får noe tillate oss å endre såpass. Ja, du skal få se koden igjen. Men nå ser du at nå forsvant den feilmeldingen forresten. Og så fikk vi mandagen i blå, og koden ser sånn ut. Det er ikke noe magi, det er ikke noe spesielt, men det jeg er opptatt av er at dere må skrive kode som er lett å skjønne. Dere må ikke plukke HTML-koden i stykker, sånn som man gjorde i det eksempelet der. Så jeg måtte bare prøve å sette det ihop igjen. For å unngå den feilmeldingen, ok, vi skal endre tilbake til søndag. Var det noe du lurte på forresten, eller? Nei, da. Nei. Det er bare å hyle ut. Dere vet hvordan det er. Alle de spørsmålene dere har, er det 50% av de andre som har råd, så er det sånn at man ikke tør å stille dem. Det er mitt hause mangler en sånn omvendt bakstrøm. Det er noen serie kammer jeg lenger på. Jeg må sikkert bare gi seg. Ja, du avslutter strongen der. Linje 6. Ja, på linje 6. Strongen starter der borte, og går helt til ditt. Og så avsluttes den der. Så det går opp, altså. Men det er den style-biten som gjør at det blir litt uryddig. Så du ville... Hvis du hadde gjort sånn, så hadde du sett det tydeligere at det stemte, ikke sant? Men at jeg dytter inn et attributt til et element i HTML, det gjør ikke noe feil, da. Ja. For det første her, det der er en notice, som er bare en notis til oss programmerer med at vi har programmert på en sloppy måte, altså litt sånn slurvete heter det på norsk. Men det er ingen feil, og det er ingen warning heller. Warning er neste nivå. Altså du har error, det stopper koden fra å kjøre. Warning, det sier frem at noe kan kanskje i fremtiden slutte å virke. Og notis, det er bare en advarsel om at her kan det gå gærent fordi at du har skrevet slurvete kode. Og når vi driver med utvikling på vår utviklingsmiljø, så er det helt naturlig å vise sånne ting. I produksjonsmiljø så slår du bare av visningene der, og du kan glatt ignorere det. Men samtidig så er det slurvete koding. Så det man gjør i PHP for å unngå det der, er at man faktisk passer på å definere variablene. Ikke deklarere de. Jeg merker at det står ikke at den er ikke deklarert. Det står bare at den er ikke definert. Så da har vi to valg her. Ta bort det der. Det ene er å hive inn en else og si at style er like en tom streng. Ok, feilmeldingen er borte for at du har satt style. Og bekostningen er at du har fått tre linjer til. Bare ha med linjeskiftet der så... Hvis du synes at det er litt sånn, altså gjør det der hver gang du skal passe på å ha en default-verdi på en variabel, det er litt tungvint. Så sier jeg det er en default-verdi, så putt den helt i begynnelsen. Da får du også klart hvilke to variabler du bruker. Det er to variabler i den koden her. Det ene er dagen i dag, og det andre er style. Det er akkurat sånn som du ville deklarert, eller dimma, eller hva noe dere gjør i de språkene dere bruker. Men du sier ikke hvilken type det er, men du gir det en default-verdi. Du definerer variabelen før bruk. Og da trenger vi ikke det grapset her nede. Så nå har vi, hvis vi tar bort den der kommentaren der, begynner vi å ha kode som jeg kunne ha likt selv. Feilmeldingen er borte, jeg har definert variabelene mine. Jeg har en variabel som tydelig viser hva som skal skrives ut på linje 5. Og så har jeg en enkel test da, på linje 68 som setter stylen hvis det er søndag. Og til slutt så skriver jeg ut linje 5 med de verdiene satt inn for style og dagen i dag. Det eneste som er kryptisk med det her, det er at vi bruker printf og er nødt til å bruke prosent og s. Og at den blir byttet ut. Jeg skal vise dere en annen variant etter vi har vært gjennom kapittel 4, hvor man bruker string replace,
hvor du på en måte kan sette navn på de der variablene. Et tredje alternativ, hvis du vil, det er å gjøre sånn som det her. Skal vi ta og kommentere ut den da. Noen av dere vil like det her litt bedre. Dagen. Oi, unnskyld. I dag. Jeg vet ikke, kanskje det var mye bedre. Hvor du rett og slett bare skriver ut linja til slutt. Poenget er bare å ha en linje hvor du viser HTML-en, ikke brekken opp sånn som den var opprinnelig. Og der har jeg tenkt å avslutte. Som sagt, dere må gjerne hive dere over overlegg 1 med en gang ned på labben. Men det er jo noen eksempler som jeg har hoppet over nå fra læreboka som det kan være verdt å se på. Det var ikke så mange, jeg tror jeg tok de fleste nå. Er det noen spørsmål? Nei, men da kommer dere med spørsmål 12:15 i stedet for da. Det er jo helt supert det. Ja. Da ses vi da.